Høsten er over oss for fullt, og det er en perfekt dag for litt tradisjonsfiske med en twist. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Høsten byr ofte på mye vær og vanskelige forhold, men dersom du kommer deg ut, kan du likevel oppleve skikkelig bra fiske, og da særlig hvis du tør å utfordre det tradisjonelle. Fisk etter lyr har lange tradisjoner her hos oss, og det handler mest om at det er effektivt. Nå med høsten så trekker lyren tett inn til land, og da særlig tidlig om morgenen og når det begynner å kveldes. Men får du en litt sånn halvrusket i dag med regn og vind og litt isbedd sol, så kan du fiske den hele dagen. Lyren kan en dorge effektivt på mange måter, men en klar favoritt hos meg er å kjøre en konvoi med tre Eddie Jellier, en 20 cm nederst, en meter opp til en 15 cm, 9 meter, opp til enda en 15 cm, og så en god krensvivel i toppen. Tingen er nemlig den at Eddie Jellyene er utstyrt med bly i hodet. Dette gjør at de synker, men de synker sent fordi at det er oppdrift i gummien. I tillegg er det framdrift i båten. Dermed vil denne konvoien her fiske på noen meters dyp, og det er helt ideelt når den går etter lyr som jakter tett i land. Dette takkelet er enkelt å lage. En trekker bare ut 3-4 meter med mono. Her bruker vi 0,60 eller 0,70, siden muligheten for at det går på flere store fisker er der. I den ene enden av monoen knyter du en krensvivel. Denne spinner godt og tåler alt. En god meter lenger nede lager du den første opphengerløkken. Den knyter en sånn. Lag først en stor løkke. Tvinn snøret mellom fingrene på denne måten. Du vil da sitte igjen med en lang surring med en åpning der du holder snøret. Tre enden på løkken gjennom denne. Stram forsiktig til på denne måten. Fukt godt. Og stram til. Dette gjentar du en god meter lenger nede på monoen. For å tre opphengeren lager du en spiss på løkken. Denne trer du gjennom øyet på opphengeren. Trekk gjennom, åpne opp løkken og tre denne over opphengeren på denne måten. Nå henger opphengeren fast uten noen form for knute. I endetakket bruker jeg en Rapid Link fra Innova. Den er veldig enkel i bruk, og litt på samme måte som opphengerløkken låser denne Eddie Jellyen mer enn en hempesvivel. Dette gjør at akkurat disse jiggene går bedre i sjøen. Selve fisket det er leken enkelt. En slipper å være ute i redskapen, og så lar en Eddie Jellyen gå på rekke og rad 20-30 meter bak båten. Går i halvannen til tre knop cirka. Det funker veldig bra på lyren. Hugg det med en gang. Se hva det er som dukker opp her. Godt lyr. Nydelig. Fin, fin start. Haug det igjen. Er nok en fin lyr, kjennes det ut som. Står tett i landet her. Samme size i sted. 2 kilos fisker. Fullstendig inhalert. Se hvordan de biter. Langt ned i halsen på dem. Ser en det her at jeg går kloss i land. Følger med ned i sjøen. Jeg fisker i nærheten av tareskogen hele veien. Da er det bare til å vente på hugget. Lyren går og jager i kantene.
går ofte og eter på småfisk som gjemmer seg inn i taren. Og der ser du. Det er nok en ny lyr dette her. Fighter godt. Jeg tror jeg det gikk på en fisk til. Nå ble det plutselig veldig tungt her. Det er jo slett ikke uvanlig. En liten en. Den langt bedre en. Og den største er i jellyen, den som går bakast. Flott fisk. 2,5 kilos. Dette blir bra. Den minste her, den får friheten igjen. Sitter den igjen. Litt mindre denne gang. Ikke noe minstemål på lyr, men disse her er under 1,5 kilo. De går stort sett tilbake. Til dette fisket så bør du ha en stang som tåler litt juling. Lyren den hugger brutalt, den kan bli ganske stor. Da nytter det ikke å fiske med noe tull. Jeg bruker i dag en Preilakjegger. 7,8 fot, 90-150 gram. Kjører den i kombinasjon med en Lightjigger Snelle. Den er jo ikke kommet på markedet enda. Kommer først neste år, men Hasberg Snelle, størrelse 3000-4000, det gjør jobben. Bør bruke tynn breid, og så en skikkelig fortom i mono. Breiden den gjør at du kjenner alle napp, og det er helt avgjørende når en fisker på denne måten. Sundet som fisker i nå, det er kanskje 150 meter bredt på det bredeste. 50-60 meter dypt i midten, og så er det en bratt kant på hver side. Inntil hver bredde, der er det tang og tare, og her jakter lyren. Oi, her er det fisk. Den kjenner så bra ut også. Oi, oi, oi. Midt i den verste regnbyen, så høy det knallhardt her. Godt fisk denne gangen også. Så kom det til veien som jeg annonserte. Rimelig heftig akkurat nå. Tort regn, mye vind. Det sunnet som jeg fisker i nå, det er ikke mer enn en ca. 150 meter brett på det bredeste. Masse sjø som skal inn her. Det blir veldig mye strøm. Når du i tillegg da får kuleinnkast og skikkelig mye vind og regn, så blir det ordentlig sentrifuge. Men det er en del av gamet. Høsten på Vestlandet den skal være litt hård. Det er bare til å bite tenner sammen, tenke på at vi har gode klær, godt fottøy, i tår vi, så går dette her veldig bra. Nå blåser det greit kuling her. Det er ikke kjempeenkelt å fiske. Jeg klarer du å holde sånn nakenlunde, så flyr ikke fisken seg så veldig om dette. Altså. Men alt får selvfølgelig ikke innenfor rimelighetens grenser. Sikkerhet kommer alltid først. Er det for gale, så er ikke fisk så veldig viktig. Ja! Det er jo sånn halvutrivelig nå, da. Så jeg tror vi skal prøve å gå med vind i ryggen. Det blir antagelig litt kjekkere. Høstfiske på Vestlandet, det kan være rimelig heftige greier. Det som er fint, er at veldig mye av været kommer i byer, da. Så det kan være 20 minutter med helvete, og så plutselig er det fint vær igjen. Oi, der var det fisk også. Her er fisken. En liten lur, den får gå igjen. Ser du at fisken den bryr seg ikke om det er litt ruskete vær. Tvert imot så er det ofte ganske bra å fiske når det er sånn som dette. Det gjelder det bare å kle seg godt. Jeg kjører jo full ursnutt. Det er jo tørr drakt, der holder du deg tørr og god uansett vær. Det er jo viktig å hive på godt mulig. I tillegg så bruker jeg torv i isfiskestøvler. De holder du deg alltid varm i.
helstøpte, ingen svømmer, sånn at det er helt essensielt når man er på havet, og det er mye vær. En rimelig heftig by som kommer nå, men jeg ser en klarning i horisonten. Jeg har troen på at det gir seg, om ikke så alt for lenge. Da dårger jeg meg nedover i strømmen. Vind og regn i ryggen. Så venter vi på at det skal øge. Det er veldig kjekt fiske dette her når fisken er på. Dorging generelt kan være en treg affære, særlig når det ikke er noe bedt i fisken. Men når vi fisker i sjøen på denne måten her, med gummiagn, og da særlig etter spesielt lyr og sei, som er grådige pelagiske jegere, så får du stort sett nesten alltid fisk. Altså. Og så er det jo også et fiske som krever veldig lite utstyr, og det er klar fordel. Å, det er smalt der. Det kjennes ut som en fin fisk det også. Ok, så 2 kilos fisk. Bass and green igjen. Det er virkelig en killer på lyret. Det som også er fint med den riggen som jeg fisker med nå, er jo at dersom en av opphengerne blir litt herjet, så kan du enkelt bytte den ut uten å kappe selve taket. Her er jo bare opphengerløkka, så da kan du bare ta av selve opphengeren. Finner du en ny en, trer den inn på sånn som det er der, åpner løkken og trer hele opphengeren gjennom. I tillegg til at du ikke har noen knute som vil bli et svagt punkt, så låser du opphengeren, noe som gjør at den går bedre i vannet. Her sitter han igjen. Jeg ser det, altså, selv halvkilosfiskene, de tar 20 centimeter. De er rimelig glupsk. Nå er jo solen nå. Det var riktig så fint. Krysser jeg akkurat til sånn litt odde som stikker ut her. Her er det en sånn nakke som går ut på 3-4 meters dyp. Der er det mye strøm. Veldig ofte så står det lyr rundt der. Det er greit å vite om når en fisker, selv når en går i områder der det typisk skal være lyr, så er det ikke alltid en finner den allikevel. Ofte lurt å oppsøke formasjoner. Konturer under vann, det ser du godt på et sjøkart. Hvis du ikke har sjøkart tilgjengelig, så ser du på land. Der berget går ned i vann, så er det veldig ofte likt under vann som det er over vann. Det er greit å vite om. Dorger motstrøms og motvinds. Krever litt båtkjøring. Ganske mye ratting og en del mer gass enn du trenger ellers. Men det duger det også, altså. Du får ikke helt den jevne dorgefarten alltid, men det gjør ingenting på lyren. Veldig ofte er det disse stoppene og de raske igangsettingene som trigger hugget. Så at det er litt ujevn dorging, det er bare bra. Litt zigzag-kjøring gjør ingenting. Litt lengre spinnstopp. Litt mer utslipp av snøre, den slags. Ofte er det da det smeller. Det gjelder å variere litt, ikke bare dra det monotont etter båten. Det er noe mye på veien her. Kraftig vind, og ser ut som det er mye vann også. Skal vi se hvor kjekt dette blir. Der er jo det i hvert fall. Det er bra. Bass and green igjen.
fisk. Slipp av landing. Nå er det skikkelig inne, hva? Det har ikke vært feil å sitte foran peisen nå, men... holde oss tørre, altså. Det er det viktigste. Er du tørr, så fryser du ikke alt. Så hjelper det jo at fisken biter, da. Ingen tvil om det. Det roet i alle fall den verste nedbøren seg. Fremdeles ganske heftig med vind i selve strømmen, men langt bedre fisk bort nå. Så da prøver vi litt til. Lyren kan jo egentlig dorge etter mange steder, men strømfylte sund, det er vanligvis det som leverer mest fisk. Oi, her sitter han. Det kjennes ut som bra fisk. Fighter hardt. Det er moro når lyren holder på sånn som dette. Håper det bare er en fisk da. Nå kan det være ganske bra. Oi, oi, oi. Heist. Da snører bra bremst, det er bra. Ja, det er en flott fisk. Veldig flott fisk. En 15 centimeters Eddie Jelly Bass in Green inhalert. Hyggelig. Veldig, veldig flott fisk. Da blir det avslutningsdraget nedover sundet her. Vettet har avtatt, og vi er snart på full fjære. Da er det egentlig bare siste krampetrekningen. Se om det står en siste lyre som er interessert. Da er det helt tydelig at morgenbettet er over for denne gang. Helt dødt nå, bare småfisk opp og napper i halen innimellom, og ikke noe mer fornuftig å hente. Så da gir jeg meg, men det har blitt en halv stamp med fisk, inkludert en skikkelig gris på over 6 kilo. Og det klager ikke jeg på i hvert fall. Well, here I am, just wasting time of my own. There's no life.